Hallo, hallo alle sammen, og velkommen tilbake til endelig en ny episode av Nordic Bros Podcast. Vi la jo ut en ny episode relativt nylig etter den lange pausen vår, men der den første vi liksom tar opp i nåtid, med tanke på at denne episoden var egentlig en gammel episode vi tok opp i januar. Jeg la inn en liten sånn infogreier der på starten om at det endte opp at vi tok en uplanlagt pause på liksom sånn 4 måneder, men at den gamle episoden fra januar fortsatt var underholdende nok til at vi på en måte ikke ville slette den og ta på en ny den da. Men nå tar vi opp en for første gang liksom i nyere tid etter den pausen her, og vel, først og fremst blir det kanskje nærmest mine medvarte Daniel Kristiansen og Ruben Kråkholm er her. Hallo, ja. Glem oss på denne måten. Vi switchet det litt opp på rekkefølge her i dag. Litt rustent. Veldig rustent. Rusty. Skjerpings, Nikolaj! Men altså, tingen var at nye året startet. Vi tok opp på episode i januar. I ganske god tid, liksom. Begynte vi egentlig å redigere på den. Men så bare, I don't know, ting skjedde. Altså, jeg tror i hvert fall, mitt liv er i hvert fall veldig annerledes fra forrige gang vi tok opp, liksom, nå. Det har skjedd sjukt masse, egentlig. Og jeg gjeste bare endte opp at vi, hva enda sånn uplanlagt, bare tok en pause på podcasten. Så nå, jeg tror aldri vi har vært borte så lenge sammenhengende før, Daniel. Nei, tror ikke det. Og det her var også jævla ironisk med tanke på at vi satt og skrittet at vi hadde hatt et så bra år for podcasten, altså. I forrige episode, men så tok det jo liksom 4 måneder før den episode å komme ut fra den ble tatt opp da, så det var litt ironisk, men ja. Men nei, jeg vet ikke, hva skal vi gjøre for å forklare grunnlaget til den pausen her? Har vi et grunnlag? Livet skjedde da. Egentlig, jeg mener, kanskje vi alle bare skal gjøre en sånn liten update av hva vi har vært opp til den siste tiden. God idé. Hvis noen ønsker å starte, så bare kjør på. Daniel. Jeg har ikke så veldig mye å si da, det har ikke skjedd så veldig mye. Jeg droppet ut av UiA, skulle egentlig redigere forrige episoden, ble deprimert underveis. Ja, livet skjedde, og var ikke riktig med å gå videre på universitet, så droppa ut der. Skjønner det. Det er vel det meste som har skjedd, egentlig. Ellers har det vært en ganske stille og rolig. Nei, jeg har det bra nå, da, men... Ja, det er bra. Har du lagt noen planer for hva du har lyst til å gjøre nå, da? Nei, jeg må egentlig bare søke meg jobb, eller så. For det blir i hvert fall et friår til at jeg finner ut hva jeg vil, i hvert fall. Alright. Men så må jeg ha noe å gjøre imens, så da blir det jo jobb, da. Det blir vel det. Det blir spennende å se hva du velger å gjøre videre, i så fall. Mm. I mean, jeg føler at jeg har en del ting å oppdatere med, da, så kanskje ikke burde starte, liksom. Eller nå starter jo du, da, Daniel, men har du noen... Hva vil du, Ruben, kanskje de siste, liksom, 4 månedene? Eller i år, egentlig, da, siden januar, liksom. Jo, nå skal du høre her. Jeg har en her lang historie. Jeg har hatt fucking Rona. Holdt på å daue. Det var ganske gøy. Til og med etter alle vaksineshotsene dine. Jeg trodde de var fucking invincible, men tydeligvis ikke. Du ropte på Jesus igjen. Jeg liker at jeg har tatt 0, og jeg har fortsatt ikke fått. Du har garantert hatt det, ass. Du er så pussy, jeg tør ikke å teste den. Sjekk da, etter at de var i Svedistan på en sånn jobbting. Jeg trodde så mektig at jeg hadde fått det, for at jeg hadde alle symptomer, liksom, og jeg var skikkelig dårlig, sånn det virket, liksom. Sånn, obviously, så er det Rona. Jeg var så overbevist at jeg tok flere negative tester, og jeg var sånn, nei, det var no way, da må vi se feil. Men jeg tok ridiculous mange tester, og det var fortsatt negativt, så jeg guess jeg bare var vanlig syk. Bare sånn vanlig flu, liksom. Ja, men tingen er jo det at du stikker jo ikke noen pinnen langt nok oppi nå, så. Du stikker en sånn en kvart millimeter oppi, så bare sånn, snurrer jeg på den en gang, og bare sånn, ja, det er bra nok. Nå skal han vise at jeg er positiv. Nei. Først og fremst, om jeg stikker den for langt inn, så begynner jeg å hoste sånn at jeg får ondt i brokket mitt. Wow! Ja, men liksom, du skal ta til at du reagerer, på en måte. Samme halsen, og så skal stappe til at du blir sånn, brekker det. Men jeg har brokk. Mine indre kroppsgreier titer ut av kroppen min, fordi jeg hoster så hardt. Det er farlig. Men uansett, så har jeg fått høre at det er ikke nødvendig å ta den til helse ikke så lang tid. Mamma er sykepleier, hun styrte koronastasjonen veldig lenge. Hun sier at det virkelig ikke er nødvendig å gjøre det så nøye som alle skal ha det til å være. Jeg guess de bare sier folk skal gjøre det sånn for å være safe, men det er virkelig ikke nødvendig. Du kan også gjøre andre ting som for eksempel å bare hoste og bli slim og sånt, og kan bare dippe pinnen oppi der liksom. Men ok, la meg fortsette her nå da. Jeg var ikke ferdig. Så en måned etter Rona, så kom jo påskeferien. Det var chill, det var nice. Tirsdagen, på arbeidet, da lå jeg hjemme med influensa og hadde lyst til å dø. Så det var chill. Rett etter influensaen så skjedde noe veldig spesielt. For du skal ikke få høre, jeg har ikke blødd naseblod siden fucking sommeren 2016. Hvordan var det siste da? Har du tid og sted? Jeg visste at dere kom til å spørre meg. Tid og sted, ja. Eller sånn, cirka. Det var i juli eller august 2016. Skal jeg se hvorfor jeg husker det? Var du død nær, eller? Nei. Nikolaj, husker du hva vi gjorde i 2016? Var det da vi var i Danmark? Ja, og da blødde jeg naseblod sist. Fordi at jeg blir aldri naseblod. Det er sånn det samme som du var spifri siden 09. Jeg var fucking nosebleed since 2016, you know? Nosebleed free since 2016, ikke sant? Du bare måtte åpne det såret mitt
for at om at ikke jeg spiller frisiden under lilla i det. Men, her er tingen. Ja. Etter at jeg hadde influensa, så ble jeg sånn mega støft innmennom oss, ikke sant? Så hver dag, hver fuckings dag nå, når jeg snyter meg, jeg blør naseblod, så, og hypokondere så jeg, så jeg kommer til å dø. Det er et eller annet sånn hjerneveske eller noe som bare tømmes opp hjernen min, og jeg kommer til å dø. Jeg er overbevist. Så jeg blir kanskje siste podcasten, gutta. Så jeg bestemte meg for at i dag skal jeg være flink, jeg skal prate mye, og jeg kommer til å savne noe, men hvis jeg ikke er med på det, så sier du. Altså, jeg forstår at det er en veldig alvorlig situasjon, men det var veldig ekkelt å høre måten du beskrev det der på, så det trengte ikke å høre. Hvis vi mister enda en host nå, så tror jeg vi bare forblir to, altså. Nei. Nei, jeg kommer til å håndte podcasten, det går bra. Vi bare får en sånn ghost-ruen på RSS-feeden. Men om jeg ikke er død, så blir jeg i hvert fall gjerne død eller noe sånt, da. Det er kraftige blødninger fra min hjerne. Det er skumle greier. Har du vært og sjekket opp det her? Ja. Nei, fordi jeg leste på Google at det er tydeligvis vanlig å blø en del sånn 3-4 uker på jobb, når du først har begynt å blø. Så da tar jeg det som face value, og så bare tar jeg det så det kommer. Dør jeg så dør jeg. Jeg kan leve med det, fordi du... Du kan ikke leve med det. Du kan ikke leve med det. Du kan dø med det, men... Ja, det er helt greit for meg. Og så nå nylig, på onsdag, så fikk jeg problemer med bilen min. Så det bare passet så jævla fint at jeg bare dør av nosebleed akkurat nå. Ja, det er ikke første gang du ropt Jesus akkurat heller, så... Nei, men han kom ikke og hente meg da, så da kan han komme og hente meg nå. Ellers, altså, jeg startet å trene, ikke sant? Mm-hmm. Ja, det snakket du jo faktisk om i denne episoden vi tok opp for 4 måneder siden også, som vi nettopp la ut. Ja, jeg sa jeg skulle bli, ja, uironisk beef, ikke sant? Og har du blitt det? Nei, men jeg har blitt sterkere. Men du har jo trent en del da, det vet jeg at du har. Ja, la meg fortelle. Ok, når jeg startet å trene igjennom, nå skal jeg si kun benken min da, for det er egentlig kun der jeg har improvet noe særlig. Men jeg startet på å makse 70 kilo. Det er sånn litt decent, ikke sant? Mm. Og jeg har hatt korona, jeg har hatt influensa, og døra nosebleed. Men fy faen, jeg pullet 105 kilo, ass. Hva? Dæven steikjo. Er du sikker på at du må pushe deg for hardt der, for du begynner å blø fra nesa? Men det går bra, jeg skal dø. Du skal dø. Du har bestemt deg. Jeg holder på å dø nå, as we speak. Hjernecellene mine bare forsvinner. Hører du, i stomme. Ruben. Hæ? Går det bra med det? Vil du at det her skal skje? Bro, leker du KSI, eller hva faen? Nå begynte du å bry deg, hæ? Okay, unnskyld meg da, for at de plager det med mitt vennskap, liksom. Unnskyld at de bryr meg om det. Det er greit. Bare gå og dø, du hadde masse blod ditt. Bro, jeg sender deg Snapchat-melding. I love you, bro. Og du bare, YouTube, bro. Ja! Hvor jeg elsker, venn. Si at du elsker meg også, da. Jeg sendte den motherfuckings hjerte-emoji. Den var rød jeg til og med. Nico, her sender han flere meldinger til deg at han elsker deg enn han gjør til dama, liksom. Da må du svare. Det er faktisk sånn. Ja, først og fremst, det skulle bare mangle. For det andre... jeg sa jo faen med YouTube, bro. Med hjerte-emoji. Bro. Da sa jeg det tilbake, da. Jeg sier, I love you. Da skal du si, I love you too, bro. Det er det jeg forventer. Jeg er døende. Det var basically det jeg sa. Eller det var det jeg sa, bare ikke med de eksakte ordene. Og så blir du liksom sur for at jeg ikke reakter på den ene TikTok-en du sender til meg, der du liksom viser at du har affection for meg. Hva faen? Mannen er døende, og du klager på at han ikke ser en TikTok? Ok, ja. Alle de døde tingene fikk jeg høre om nå, så det var ikke... Jeg sparte det til podcasten, mann. Det er content. Men, altså... Jeg sendte den wholesome motherfuckings TikTok til Ruben, og jeg sendte den også til det, Daniel. Dere var to av de få folkene som fikk den. Den var veldig, veldig wholesome og deep. Og så Ruben bare svarer ikke. Ingenting. Hvilken TikTok snakker du om nå? Den der wholesome tingen jeg sendte det for en stund siden, vet du. Jeg sendte det på Snapchat til det, da. Ok, jeg hører at det ikke var spesielt for dere da, dere sier at dere ikke husker det. Jeg husker ikke, men du sender så mange TikToks. Jeg husker, kan du si, det var jeg som tok det opp din lille baby. Ok. Ja. Ok. En ting til jeg har gjort siden forrige podcast, jeg tok en IQ-test. Den er tydeligvis usett vanlig lav, noe som jeg tror kommer av at... Enten så var det fordi at når jeg tok den så var jeg trøtt, men mest sannsynlig så er det fordi at jeg blør så mye naseblod, og at jeg er døende. Jeg lover akkurat, jeg er ikke hypokonder, jeg kødder ikke, altså, Du kommer til å ligge på dødsleie og klage over K2. Ja, om jeg så blir 93 og en halv år gammel, og legger det med fucking demens, jeg glemmer aldri til å greve her, fordi at jeg hadde rett, og du tok feil, Nico! Men likevel så vinner du argumentet, det er kun du, i hele verden som får til det. Kun du! Søren for et kompliment. Hvis du dør for Nico, så kommer han sikkert bare til å stå over graven din og bare, så du gir deg?
Jeg blir den der memen med han dyn, så det er sånn selfie at vi graver til noen. Ja. Hvis dere vet hva jeg snakker om. Ja. Jeg bare begynte å flire sånn for at jeg bare ser for meg sånn freaking barnebarnet til Ruben kommer inn når han er 93 og 12 år gammel eller hva han sa. Og det er bare sånn, jeg bare så far, og du bare sånn, hva med dere? Men mamma K2, det husker du liksom. Det er det siste minnet ditt som er intakt. Fordi det var sånn, det ligger så dypt inn i hjernebarken din. Nico bare entrer i rommet, og han bare K2. Han bare begynner å skjelve, han klarer ikke å snakke en gang. Alle wrinkles etter Ruben bare begynner å flappe i vinden, fordi at han rister sånn. Så jeg peker han på meg med en ristende finger, og sier, K2! Og så render han tåret i slow motion ut av øynene hans. Og så blir det svart-hvit filter. Korrekt. Ok, din tur, Nico. Ja, ok. Nei, hvor skal jeg starte? Jeg snakket vel så smått om det, om ikke i forrige episode, så i hvert fall nylig, at jeg hadde planen om å flytte til Oslo i nær fremtid og sånn, og vel, i februar, så sikkert litt etter at vi tok opp forrige episode, må jeg once again stresse at vi bare brukte super lang tid på å få den ut på grunn av pause og sånt, men ja. Så litt etter at vi tok opp forrige episode, så fikk jeg det endelig bekreftet at selskapet jobbet for ville ha meg i fulltidsstilling, og da ville de også ha meg ned til Oslo, fordi det er jo egentlig Oslo jobben min er. Før der så hadde jeg bare jobbet i 50% stilling fra oppe i Ålesund. Men nå når de ville ha meg i fulltid, så ville de også ha meg ned til Oslo, da. Jeg ville jo uansett Oslo fra før for å studere, på en måte. Eller ikke egentlig sånn, jeg vil ikke studere i det hele tatt, det er så lame som søren ut, men jeg guess jeg bare ville til Oslo, og jeg måtte ha noe å gjøre på, liksom. Jeg tenkte å bare jobbe med sånn type standard, sånn, jeg hadde ikke jobbet på Elkjøp eller noe annet, liksom, etter videregående. Og så, jeg guess, dra til Oslo for å studere. Men nå fikk jeg sjansen til å både dra til Oslo tidligere enn planlagt, noe som jeg bare, en mulighet som jeg bare ønsker velkommen. Og jeg klarte liksom å komme med en fulltidsjobb, liksom, såpass tidlig, og som jeg faktisk liker veldig godt, liksom. Og jeg mener sånn, du kan enda ta utdanning for å få en fulltidsjobb, så om jeg får muligheten til å ta det først, så er jeg bare sånn, ja, ok, whatever, da hopper jeg gjerne frem dit, liksom. Så, innen mars så hadde jeg klart da å finne leilighet. Jeg innser faktisk i retrospekt at jeg var super duper heldig med hvor fort og enkelt den prosessen var for meg, fordi det kunne virkelig, virkelig vært meg vanskelig. Så nå har jeg kjøpt min egen leilighet, og jeg flyttet inn dit i starten av mars. Jeg har bodd der i sånn cirka 2 måneder nå. Og i tillegg til at jeg kom i fulltidsstilling i stillingen jeg hadde, så har jeg ikke vært byttet stilling på toppen av det da. Jeg jobbet der kanskje en måned eller noe sånt ned der i Oslo, som har gått veldig bra forresten, og veldig bytta stilling fra backoffice til account manager, så det er egentlig et ganske stort steg opp, så ting går egentlig bare veldig bra for meg. Det er super duper rart å plutselig bo på egen hånd og sånn. Jeg vet ikke hvor masse dere vil at jeg skal utgippe om det, liksom, men jeg begynner å bli vant til det nå, men sånn, alt i alt så er det veldig bra. Jeg er veldig glad for hvor jeg er akkurat nå i livet mitt. Det har skjedd veldig masse spennende i år, egentlig. Så det du sier er at jeg ble deprimert, Ruben er død, og du har det kjempefint. Åh, han kjøper gode pølser. Det gjør jeg. Jeg skal flere bare om det start. Han har alltid visst veien sin rundt pølsen, altså. Ja. Jeg skal ikke si noe på den gang. Gud. Ikke når den pølsen der er så delicious som den er. Må også gjerne kjempe tilbake til det her. Men, nei, basically. Det suger at dere er liksom døende og depressive og sånne ting, men ting går veldig bra. Jeg vet ikke, jeg begynte å date noe nå, liksom. Ting er super dupert. Jeg mener sånn, livet mitt kan ha sugt i sånn 2019 og sånn, da. Det var liksom det verste punktet i livet mitt, føler jeg. Liksom, veien har gått derfra, og apropos at jeg date, jeg blir ringt av hvor jeg date, to sek, jeg skal bare høre COVID. Legg på. To sek. Jeg gleder på at jeg skal sitte og redigere og høre over det her. Nico, jeg håper at livet går tilbake til 2019. Du fortjener ikke å være glad, hva faen? Vi sitter og depressiv og venter på å dø, og så har du det så bra. Hæ? 2022? Heio. Det er krig i Ukraina. Koronaen er akkurat ferdig. Hva faen du mener? Det er ikke greit. Det er ikke greit også. Jeg liker han, så han skulle bare si at han var busy, og så sitter han fortsatt fullstendig muta. Ja. Det er fordi det blir så bra når du skal redigere til, når du hører til. Nei, tuller jeg, Nikolai, jeg er glad i det. Det blir mye redigering for deg. Gleder meg. Han svarer bare med en ditto uansett, så. Ja. Nei, jeg skal spille en runde Apex, da. Rekk nesten det. Bare sitter og spiller Apex, snakker comms, så kommer jeg tilbake og vil kåle hele tiden, og så må man redigere sånn jævla mye. Og så blir det bare sånn, å faen, fikk man jævla ned da, og så glemmer jeg å ta ut etter det her. Hva er det hun er, må vi nå gjøre? By the way, jeg insisterer på å redigere denne episoden her, fordi at det er litt for cringe om dere skal høre telefonsamtalen min. Hva er han som redigerer? Ok. Jeg liker hvordan det må høres ut fra hva Ruben sa, i forhold til hva du hørte, sikkert når du akkurat den muten han sa det. Din lille jævel. Det er ikke noe lunsjpause på jobben, Nico. Du jobber igjen en time, cirka. Vi får ikke betalt engang. For faen ikke vi heller. Jeg sitter her og er redd for å gå
og pisse, og du sitter og tar telefonsamtaler? Hæ? Det er kun mer som betaler for SoundClouden. Det er kun mer som betaler for det. Ja, det har du valgt selv. You done that yourself. Åh, når Nico sliter med å komme frem til ordet. Åh, da gått deg med. Åh, jeg gått deg med hardt, ass. Hvis du skal sitte sånn, så skal du få lov å ta og være med på SoundClouden. Det er lenge siden du har postet på SoundClouden. Ja, fordi at du ikke lager thumbnails der. Jeg har spurt sånn 5 ganger. Hvor faen var vi før det ble ringt? Du har det kjempefint. Jeg var deprimert tidligere, og han er døende. Men hva kan jeg si? Jeg er ikke glad for at dere ikke har det bra, sånn, liksom, og døde noe greier, men... Men jeg håper at dere liksom i midten av all misfortune kan også på en måte være glad på mine vegne, da, ikke sant? Klart det, Nico. Jeg er glad i det, bro. Ja, kompiser, kompis bros. Jeg er glad i det, Nico. Vi er Nordic bros av en grunn. Ikke sant? Jeg er veldig glad i dere, da. Og yes! Jeg håper at dere stopper. Han sa det. Du, men jeg håper at du lever. Jeg håper at du lever til du blir 93,5 år gammel, or so. Så du skal stå med graven hans og med K2. Det er det, men det er ikke bare derfor. Det er bare fordi jeg vil at han skal ha et langt og lykkelig liv og slikt. Og Daniel, jeg håper at du aldri blir deprimert igjen. Jeg håper at du blir en lykkelig motherfucker for resten av livet ditt. Lykkelig motherfucker. Det er så wholesome. Jeg liker det her. At du finner noe tøft å gjøre veldig snart, som du blir lykkelig av. Fordi, fortjener ikke alle sammen å være lykkelig, folkens. Nei, ikke alle. Ikke alle. Vet du hva? Nå skal du høre. Jeg synes faktisk det. I det siste. Liksom, til og med mine bittre fiender som jeg liksom virkelig har sterkt hatet for, liksom. Jeg har egentlig bare konkludert med at, vet du hva? Til og med dem. Jeg genuint håper at de er lykkelig i dag. Og vet du hvorfor? Fordi at hvis de var lykkelig til å begynne med, så kanskje de ikke hadde vært så bedritende folk som, mot meg. Jeg håper de blir lykkelig sånn at de ikke er like shitty mot andre folk som de har vært mot meg. Og der høres kanskje passivt og aggressivt, men sånn for real, liksom. Hva om de var på sitt lykkeligste når de var sånn mot deg, da? Da hadde ikke de vært sånn mot meg. Er du sikker på det? Vel, da er de bare ond, da. Jeg vet ikke hva jeg skal fortelle. Finnes noen, de gjør jo. Og onde mennesker fortjener ikke å være lykkelig. Nei, men jeg tenker jo at de blir ond fordi de ikke er lykkelig til å begynne med, da, ikke sant? Du tar feil! Nå prøver jeg å være vis og liksom åpensinnet og sånt her, ikke sant? Jeg liker ikke den typen av den, ikke sant? Var det selv? Det er jeg som er en vise her, ja. Og likte å jobbe med. Jeg liker at de får character development og stopper å være toksik og sånn, og Ruben bare, nei, det liker jeg ikke, jeg revert tilbake. Ja, men hører du. Daniel, han er en vise og konfliktskye person som får oss til å være i balanse. Du er den toksike jævelen som er bare mongo, og så har du med brødhauet, med tydeligvis ikke høy IQ. Vet du hva, ikke underestimate deg selv, Ruben, jeg synes du har noen veldig intelligente synspunkter på ting til tider. Stopp. Og jublesing, ja. Ja. Kanskje fordi jeg har begynt å date noen at jeg har stoppet her så jævla toksik. Ja, det er gøy. men jeg er veldig glad da, Ruben. Ja, du har lov å være glad. Men var det selv? Kom an da, gutten min. Var deg selv? Ja da. Nei. Jo. Du tar feil. Ja, du har rett, Ruben. Du vet mer hvordan jeg skal være med selv enn jeg vet, ikke sant? Det er mening. Ja. Han har jo skjønt deg hele livet, basically. Men jeg føler vi har satt og sidetracket i sånn 10 minutter fra hvordan vi egentlig var. Jeg skal se hvorfor. Hvorfor? Fordi du var en telefon som talte i 10 minutter. Ja, ok, det var ikke. Det var 1 minutt, kanskje. Det var 2, maks. Det var mer enn 2. 3 da, for faen. Jeg vil si 5, ja. Poenget er, jeg datet noen i cirka 2 måneder. Rundet litt opp med cirka 2 måneder. Jeg tror jeg hadde bodd der i sånn 2 uker, liksom, før jeg møtte opp. Vi hadde snakket litt på Instagram DMs og sånt før det, og så møttes vi, og ting kan være veldig bra, egentlig. En litt insane ting, jeg har fortalt dere det, men jeg må bare nevne dette podcasten da, fordi jeg skal ikke gå så alt for dypt inn på det på podcasten, men jeg bare må nevne det her, fordi det er faktisk ganske spesielt. Fordi jeg fortalte jo hun liksom at jeg hadde bursdag om sånn cirka en uke når vi møttes da, sant? Og så var hun sånn, vent, hva slags dato har du bursdag på? Og jeg har jo bursdag den 24. mars. Og det for real viser seg at vi har seriøst bursdag på samme dag, liksom. Hva er sjansen? Så det var ganske artig. Så da, det endte jo opp med at vi var i lag liksom dagen før vi hadde bursdag på 8 da, så var vi i dag til klokka over 12. Så da fylte vi år samtidig, det var veldig koselig. Jeg ble 21 og ble 24. Sjansen er vel 365 til 1. Og det synes jeg er insane nok til at det er nevneverdig. Men nok om det. Ellers tror jeg egentlig at jeg basically oppsummerte livsendringene mine siden da. Bare når noen vil se mer av flytteprosessen min og sånt, så la ut en ganske lang og juicy vlogg på det. Så gjerne sjekk ut min private kanal om det kunne vært interessant. Alright! Da tror vi er catchet up to date på livet våre. Bra! Vi skal også begynne med den der streaming-tingen vi nevnte i forrige episode nå. Det kan vi jo bare basically begynne med nå. Vi må bare lage en sikk sånn type bakgrunn, I guess. Fordi ja, nå skal vi endelig også ha facecam, by the way.
på livestream-format så kan vi endelig kompromissere litt og faktisk ha facecam. Det har blitt litt requestet før, men det kan ikke passe til format vi har gjort i thus far. Så vi må bare fikse en kul bakgrunn og liksom sette opp for streams, og så blir det sikkert streams på YouTube-kanalen til podcasten. Så om dere hører det på andre plattformer, så er YouTube-plattformen dere må høre på for å få med dere livestream-podcasts. Da kan vi jo snakke om for eksempel filmer og sånne ting som vi ikke ellers ville tatt oss tid til å liksom produsere en hel episode rundt. Da. For eksempel, jeg så jo Dr. Strange nydelig på kino, den nye, og begge dere to har jo sett den også. Hva synes dere om den, bare som real quick? Jeg liker den, ja. Hva likte dere med den? Jeg likte at det var sånn litt sånn skrekkfilm-element, og at det var litt mer groteskt enn de andre MCU-filmerne, egentlig. Det var kult. Ja. Jeg liker at, for å si det sånn, fienden ikke var så forventet. Ja, for det tenkte jeg faktisk ikke på. Nei, jeg så ikke for meg at de kom til å gå den ruta i heller. Men jeg må si at jeg var litt med, egentlig. Jeg skal gå mer inn på det hvis vi har en stream-episode om det, kanskje, men der er det de tingene jeg har vært mest hyped for i fase 4, liksom, av MCU. Og jeg har jo begynt å like Doctor Strange veldig godt og sånt også, egentlig. Men jeg følte filmen var litt rotet satt sammen, dessverre. På en måte, jeg liker konseptet veldig godt. Tonen og sånt som Ruben sa, veldig kult. Kule cameo og så, men masse kule ting der og sånt. Men jeg føler bare at det var litt rotet satt sammen, og jeg begynner å bli litt lei av den her MCU-humor. Da, så det er litt for cringe til tid, for å være helt ærlig. Jeg tror ikke du kommer dømme cringe. Jo, absolutt. Når jeg lager cringe-humor, så er det intentional om folk så er klare over det, eller nei, og det tror ikke det her. Jeg tror kanskje jeg liker filmen her bedre på en måte enn den første, men jeg føler at den første fortsatt er bedre satt sammen og laget. Jeg husker ikke så mye av den første, for å være ærlig. Men jeg har ikke sett, eller jeg så den jo da jeg rewatchet den, men det er jo 2 år siden. Og Strange er bare en film som gikk litt sånn i glemmeboka på en måte. Selv om jeg sånn, jeg vet jo ikke hvordan den historien går, men jeg husker mer på liksom Dormammu, I have come to bargain, liksom. Ja. For det var noe av det beste i denne filmen. Ikke sant. Nei, jeg bare føler ikke at filmen her hadde noe, en sånn scene som var liksom sånn minneverdig på den måten der. Eller ikke catchphrase-aktig, liksom. Nei, jeg skjønner. Jeg har jo hatt den der filmlisten min, som jeg har prøvd å komme igjennom i tredje eventet før, så jeg skal ikke gå så masse inn på det, men der jeg har vært liksom den siste tiden, er bare at jeg har sett på sykt masse Batman. Jeg har liksom fått sett alle de gamle live-action-Batman-filmerne og sånt, og jeg har slacket litt i det siste, egentlig, med progress på filmlisten min. Jeg var litt opptatt generelt. Jeg har litt alt ikke fått streamet og lagt ut videoer eller noe så masse som jeg skulle ønske, men prøver å komme meg tilbake på grinden der. Nå kommer jeg på noe annet jeg har gjort. Ja, du tar. Jeg har fjernet alt av content fra kanalen min. Åja, ja, kan ikke du fortelle litt om det? Fordi det er jo kan en big deal. Nei, det var egentlig bare rett og slett det at jeg, skal si, jeg så over på en måte hva jeg hadde, så jeg var innom noen videoer, så jeg snakket med venner og sånn om tidligere hva jeg gjort og sånn, og tenkte sånn, det her er jo bare dritt. Alt er bare dritt, på en måte. Ingenting grafisk eller sånt så imponerer for meg selv, eller liksom content var dritt eller dårlig, sånn der, så tenkte jeg bare, hvis jeg først og fremst skal ha så pause som jeg har, på en måte ikke være lastet opp noen ting, så kan jeg liksom greit bare fjerne contentet, så har jeg fortsatt kanalen til hvis jeg vil lage noe eller streame noe, men jeg bare følte ikke for å ha det ute for det sånn. Jeg er ikke stolt av noe av det. Det er sikkert mye gøy sånn innmellom her og der, men sånn i det generelle så er jeg ikke noe stolt over det jeg har laget på en måte. Så da føltes litt mer cringy å ha det ute enn å bare liksom ha det privat. Jeg holdt jo egentlig så å si alt mitt content med noen unntak tilgjengelig i mesteparten av året jeg har vært på YouTube. Mm. Og det er litt sånn, det har jo vært masse cringe og masse crappy ting på en måte, så det har alltid vært fristende å fjerne, men jeg motstod vel egentlig fristelsen der fordi at jeg på en måte kunne sette pris på historikken der da, på en måte. Og få kunne se mine humble beginnings og sånne ting, men jeg tenkte det at når jeg hadde holdt på med det i såpass mange år, og jeg kom til liksom 2020 da, der jeg rebrandet kanalen fra Winter Games til Wintertainment og sånt, tenkte jeg at det var en litt fin anledning kanskje da. Så det jeg gjorde da var jo at jeg tror jeg fjernet i hvert fall det verste av det verste fra veldig gammelt av da. Så det var en del ting jeg fjernet, men jeg slettet aldri noen ting da, eller satt på privat for det meste. Så det er på ikke oppført, man kan finne det via playlistene mine. Jeg har det veldig sånn arkivorganisert da. Så teknisk sett er det tilgjengelig, jeg bare vil ikke at det skal ligge liksom sånn in your face på kanalvideosiden da, hva enda. Men har du alltid mappene? Jeg har det, men YouTube gjorde en sånn jækla merkelig ting for noen få måneder siden. Jeg vet ikke hvorfor søren de gjorde det, men jeg fikk opp sånn beskjed på Skaperstudio, bare sånn yo, alle ikke oppførte videoer fra etter 2017 eller noe sånt. Kjem vi nå bare til å ta på privat for some fucking reason, og jeg var sånn, ja lol, det vil ikke at dere skal gjøre da, fordi det betyr at nå må jeg gå gjennom alle playlistene mine og bare unprivate dem og ta dem tilbake på ikke oppført på sånn dritmange forskjellige ting liksom opp gjennom alle de årene her. Hvis ikke så går du inn på playlisten og så er bare alt privat uansett. Så det er sikkert masse som er utilgjengelig for at jeg har ikke hatt tid til å sette meg ned og gjøre den da. Så jeg skjønner ikke hva som motiverte YouTube til å gjøre det her, men jeg skal nok eventually få alt tilbake på ikke oppført da. Så det skal være tilgjengelig via playlist-systemet. Ja. Fordi jeg er veldig opptatt av å ha et arkiv da, sånn at det er mulig å finne det, om det så ikke er mega enkelt å finne det. For jeg gjorde jo det samme i starten. Ja. Men så var det bare det at jeg bare så på greiene og bare, nei.
Og sånn, jeg kan se på selv hvis jeg vil mimre eller noe sånt, eller vil lyse noen andre mimre over det, men skal jeg si, jeg har vært på YouTube siden jeg var 13, nå er jeg 21. Mm. Så ja, det er mye som ikke trenger på å legge ut der heller, egentlig. Mye shit. Og så er det sånn, det er på en måte gøyere å se tilbake på ting, sånn, skal jeg si, progresjonsmessig på sånn grafiske følelser, sånn, og Photoshop og alt sånt der. For eksempel denne gangen jeg kjeder meg og remake av en på katten din, liksom. Sånne ting. Nei, content følte jeg ikke så for å ha ute lenger. Men kommer, jeg vet at det på en måte blir litt snålt om du kun skal ha den, da, siden det liksom er kvinner som comeback-video. Og så blir ikke det et comeback allikevel, men det er alle nye studier laget. Det var jo ganske up to date i kvalitet og sånn da, hvertfall. Ja, ja. Den var jo liksom laget i, når var det? 2021. Ja, laget den kanskje i mars da jeg var på Danvik. Så den var jo ganske up to date og riktig sånn sett. Men der var det veldig med det at jeg sa jeg var tilbake, for akkurat da så følte jeg at jeg kom til å lage mer content og hadde mer gnisten for det. Men gnisten fader sånn ut etter hvert på en måte. Da var det sånn, når jeg bare har en video som sier jeg er tilbake for tredje gang eller noe sånt. Så er det sånn, skal jeg si, det ligger på en måte hånter over når liksom, du tenker at du har sagt det, da må du komme tilbake. Ja. Men ikke har driven til det. Og sånn, det jeg vet også, så er det at det er redigeringsdelen, så er det på en måte stopper den for meg. Sånn content-skaping, det gjør meg ingenting. Være på videoer, snakke og sånn der, eller lage videoer i den forstand, eller Photoshop eller sånne ting. Men det er på en måte å sitte og redigere, og få til den timingen med humor hele tiden, passe på sånn, hvor mye trenger jeg det og det. Men sånn redigering føler jeg veldig slitsomt, selv om jeg kan gjøre det, men så føler jeg på det litt sånn, litt der, skal jeg si, gleden dør ut, på en måte. Jeg synes det er tidligere som faen selv. Jeg liker veldig godt følelsen av et ferdig resultat, men redigering er definitivt delen i hvert fall, eller like minst med å lage content, egentlig. Men jeg føler liksom sånn, fra jeg begynte å kjenne deg, liksom, og du begynte å henge med, liksom, med og andre YouTube-folk og sånt, ikke sant? Mm. Du hadde jo ikke en YouTube-kanal aller først, liksom. Jeg husker at jeg maset på det en del med andre om å starte din egen og sånt, og så har du kanskje vært litt av og på med, liksom, aktivitet og sånne ting, og i hvert fall de siste få årene, liksom. Mm. Så det er litt sånn, jeg føler at jeg har veldig lyst til at du skal få til å lage ditt eget content på en måte, og jeg har alltid hatt det, fordi at jeg føler at du liksom, du bidrar med så masse bra i andre folks sitt content, så det har vært gøy å på en måte se det gjøre litt av ditt eget også, eller i hvert fall på din egen plattform, men jeg kan liksom ikke mase på det, eller pushe det for masse til å gjøre det, fordi hvis du bare sånn ultimate ikke føler for å, at ikke det føles rett ut på en måte, og pushe ut ditt eget, så jeg vet ikke, jeg tror du bare burde komme tilbake til det på egen hånd på det punktet her, hvis du liksom føler for det selv da. Ja, det mest interessante kunne egentlig vært streaming på en måte, men så er det å, skal jeg si, tvinge seg til å starte der, og så er det på en måte å, skal jeg si, jeg blir veldig utrent på å snakke ut til meg selv på en måte også, når det kommer til sånn video-streaming og sånne ting, som er jo sånn, hvis du ikke har noen i chatten din på stream, så må du snakke til deg selv for at hvis folk kommer inn, så må han bli interessert på en måte. Men når jeg er såpass utrent på det at det sånn sitter mye stille, hvis jeg først gjør det på en måte, så blir det veldig sånn dumt, og blir vanskelig å kunne komme seg videre på noe. Og så på en sånn, så har jeg ikke helt gnissen for det heller på en måte, der heller på en måte, selv om det, sånn, det er gøy konsept og sånn, der jeg er med på stream hos deg på en måte, og så har jeg vært med på noen andre streams på Twitch og sånn det siste år, som er veldig gøy, selv, sånn der. Men, ja. Gjøre det selv, på en måte, jeg vet ikke helt. Nei, jeg skjønner. Altid vært en bakgrunnsmann, holdt på å si. Edde med humor og sånne ting, eller sånn, men aldri likte å være, skal jeg si, hovedpersonen. Nei, men altså, det er jo en veldig viktig del av underholdning, og med, jeg ser på det litt narrativt her, da, og kaller det liksom sånn supporting characters, på en måte. Mm. Sånn, du kan jo ha en dritbra hovedperson og dritbra historie og sånt, men supporting characters er faktisk veldig viktig for helhetsbildet, på en måte. Og jeg synes du bidrar veldig bra når du er med på andre folk som er ting, hvertfall. Thank you. Jeg prøver. Ruben, YouTube-channel, Ben. Ok. Hva faen, jeg skal med YouTube-channel da? Ingen som kommer til å se på meg, hva faen da? Du blir jo forelsket av podcast-publikummet. Føler at du har blitt godt tatt imot, hvertfall siden du kom inn som ny host. Det har jeg, absolutt. Mm. Men hva content er det jeg skal lage? Apex. Du kan... spiller Apex. Jeg mener, du kan streame kanskje da, da må ikke du redigere og gjøre sånne fancy ting, liksom. Ja, kanskje, kan kanskje prøve. Maybe. Jeg selv tror. You knows. Hadde vært gøy å sett. Jeg ville likt det. Ja, kanskje. Ville shoutet dette søren ut, bro. Ja. Kanskje vi skal prøve en dag, da må dere bli med da. Ja, ja. Skal rope det ut fra fjelltoppene i Himalaya. Yes. Og by the way, sånn, jeg elsker å bo i Oslo, egentlig, sånn, allerede. Det tok ikke lang tid heller før jeg begynte å gjøre det. Bare maten her i seg selv er så amazing, liksom. At det er så masse utvalg, og Wallet og Fedora, og jeg bare digger liksom å bo inne i byen og ha så mange ting tilgjengelig rundt meg. Bare T-bane i seg selv, liksom. Dritfra, det får med fast travel in real life. Jeg bor forresten sånn 5 minutter unna kontoret mitt, som bare er super duper convenient også. Jeg er sikker på at jeg sparer med så masse søvn og stress opp gjennom årene med å gjøre det. Jeg hadde kan bare sånn så jævla vitt råd til den leiligheten her da, men jeg er glad for at det var den jeg endte opp å få i hvert fall med tanke på det da. Og liksom, jeg bare satt der og spiste på fly chicken en dag, husker jeg. Og jeg bare satt og så thoroughly enjoyet den, ikke sant? Mm. Og jeg bare, det bare dånet på meg, jeg bare sånn, sa jeg nå bare sånn, jeg hater Ålesund. Rett og slett.
Jeg hater Ålesund, fordi at jeg bare frarøver med all den sexige maten her i hele mitt liv. De bare, altså, dere bare da fuckes fra Oslo, dere vet ikke hvor privilegiert dere er, som har vært oppvokst med så masse digge ting rundt dere hele den tiden her. Nei, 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 jeg skal fortelle dere. I Ålesund så spiste vi den jævla Burger Kingen vår, den ene interessante tingen som var der å spise, og så gikk vi tilbake til å gjøre hva en slags kjedelige ting vi holdt på med i byen der før det, fordi det er ingenting å gjøre der. Oslo er awesome. Jeg har bodd der i 2 måneder, og vi vil ikke overdrive, men det her er mitt hjem, og jeg skal aldri forlate den byen der. Jeg er glad i Ålesund da, men sånn free, liksom, det er kontrasten, det er natt og dag. Så har dere bare én restaurant i Ålesund? Jeg har satt det litt på spissen, men jeg mener det er ikke langt ifra. Nei, vi har litt mer her nede, skjønner du. Så er det bare en liten tur til Kristiansand, og så er det enda mer. Det er så racist med, liksom, tilgjengelighet i Norge. Det er sånn, jo lengre opp du kommer, jo mindre ting er det. Jeg skal få Subway på lokale kjøpesenter også, tror jeg. Oh, by the way, burde du kanskje adressere den der pølsetingen vi drev å snakke om i sted, som vi ikke kom tilbake til? Han er homofil, det er jeg prøver å si. Du skulle kanskje trodde at vi ledde opp til det, men nei. Jeg har ikke begynt å date en dude. Det er et veldig kvinne til kvinne menneske. Nei, men den pølsetingen jeg snakket om i sted, var det at... jeg bare synes det er så insanely digg når jeg synes å spise sånne jævla ostepølse. Så, i sånn pakke med 6 stykk, liksom. Bare det, bare steke det, liksom. Og så spise det med lumpe. Ta litt ketchup i. Og sånn, det her høres ut som sånn billig studentmatløsning, egentlig. Men jeg sverger til Gud, jeg prøver ikke å spare penger engang. Det er bare genuint, det er så sjukt godt, liksom. Jeg blir ikke lei av det. Så det er faktisk noe av det jeg har spist mest av siden jeg kom ut. Og no regrets fra min side. Det høres så mye som en barnehagebarn får lov til å velge middag hver dag, liksom. Ja, så sier man, altså, det er det som er digg med å bo alene. Jeg kan jo ikke søren i bildet, uansett hvor ridiculous det er. Men du spiste jo jækla mye pølser når du bodde hjemme også. Ja, periodevis. Det følte var sånn der hver kveld, eller hver natt vi snakket, så sånn, hva skal jeg lage til mat, og sånn, hva har du da? Nei, ja, pølse da. Så hadde du kanskje burgerinn mellom, kanskje en sjelden gang av pizza, liksom. Men som regel så gikk du alltid tilbake til stekepølse. Vel, du vet mine, jeg har en B-range av matlagingsabilities. Vi har stacking og koking og tilberedning i oven og greier, ikke sant? Du har veldig liten kulinarisk erfaring, det har du. Det er mest skillkrevende ting, egentlig. Det er det jeg spesialiserer meg på laget, absolutt. Pølse og kjøttdeig. Jeg skal lage din pølse til kjøttdeig hvis du ikke står på en eddatene mot meg nå. Da må jeg skaffe meg noen susp når jeg kommer til besøk til deg. Det var det nesten. Å, du må komme og besøke meg startet, det var du. Det er jo ikke lenge til engang. Jeg glemmer alltid hvor tid du skal komme. 12. Juni? Ja. Ok. Men Ruben, nå kommer du. Du må også komme og besøke meg. Jeg løfte. Samtidig som Daniel. Ja, men jeg kjører den 12. Jeg kan ikke bo 4 mennesker i den leiligheten. Altså, hvis han tar med Reidun nå, da, ikke sant? Og du tar med Vatsavn, I guess. Ja, det er det jeg mente med 4. Først og fremst. Og så kan jeg ho i det etterkomme, og så kan det bare være sånn fyllt party, liksom. Å, Gud. 6 stykker i leiligheten din. Og jeg går ikke akkurat ut av min vei for å lufte her heller, med tanke på at jeg liksom... Nei, det vinduet skal opp når jeg kommer. Ok, du skal swipe gjennom hele leiligheten min. Du skal jakte høyt og lavt. Og sjekk om det har kommet inn noen edderkopper, hvis du har tenkt å gjøre det, før du drar. Jeg skal føle meg trygg som en baby. Før du drar, ok? Jeg skal drepe edderkopp hvis det kommer. Bra. Du er så syk, du. Vi satt og snakket her en kveld på Discord. Det har skjedd flere ganger. Jeg vet hvor du skal igjen. Ja, og så bare, du bare sånn, ah, edderkopp på veggen min, og jeg bare, Og så bare casually går du tilbake til hva enn vi holder på å snakke om, eller hva enn vi holder på game, eller whatever. Jeg bare sånn, skal du gjøre noe med det her? Og du bare, nei. Så jeg bare sånn, ja, ok, så du skal bare la dem bare være der, bare chille der, liksom, bare kriper rundt og gjør sånn man vil. Du bare bryr deg ikke. Hva slags psykopatisk behavior er det her? Nei, hvis den kommer til å irritere meg, så gjør jeg noe med det. Men som den gangen du refererer til nå, satt jeg bare, at når PC-en snakket sånn, så sa han bare på veggen der, så tenkte jeg sånn, ja, det kommer ikke til å gjøre med meg. Men for eksempel, si når jeg bodde i Drammen da, ja. Jeg vet ikke om du husker, men jeg sa jo på de sånn, første 2 ukene, så hadde jeg jo, var det 10 edderkopp på rommet eller sånn. Oh my god, jeg hadde vært så jækla ute derfra. Første måned. Kanskje. Og så, jeg våkna en dag, så var det sånn, jeg hadde litt mellomrom mellom seng og vegg da. Men da var det en sånn svær jævel som var på liksom veggen rett bak huet mitt. Ah! Den døde fort. Jeg hadde ikke den skulle plage meg mer. Så da var den dau. Ja, fordi liksom, tenk om de kommer og kryper på det når du søver og sånne ting, liksom. Eller at de liksom, jeg vet ikke, går og legger eggen i øret ditt og sånt mens du søver, eller et annet veldig realistisk scenario som er veldig skremmende. Bare dusjen ikke og vaske ørene dine. Det gjør det. Jeg har sånn standard ting at jeg alltid bare rister dritten ut av håndduken min før jeg begynner å tørke med sånn på refleks, liksom. Bare sånn for å være helt sikker på at ikke det er noen skumle saker på den. Men jeg skal nevne det, at jeg føler meg egentlig veldig, veldig trygg her, fordi at bare liksom på visninger i seg selv, og når jeg på en måte ble vist leiligheter i personen, og når jeg kom hit og tok over og sånn, så spurte jo både eieren og eiendomsmegleren og sånt om, ja, er det noen plasser de kan komme seg inn og sånt, og bla bla. Den leiligheten er bygd på en veldig sånn måte, at på en måte der det går luft og sånt gjennom, det liksom går ikke på en måte ut av bygget da. Jeg vet ikke helt
den beste måten å forklare det på. Men basically, det er ikke noen logiske måter de kan komme inn av seg selv. Og han som bodde her før med, jeg spurte han om det hadde vært mange her, sånn helt ærlig da. Og det var liksom etter at jeg hadde kjøpt uansett, så han hadde ingen grunn til å ikke være ærlig om det. Han sa at han hadde bodd her i 4 år, og han trodde, som han kunne huske, hadde det kommet inn liksom en på de 4 årene. Og det var når han hadde latt verandadøra stå oppe veldig lenge på en varm sommer, liksom. Så, og det har ikke kommet inn noen enda, så jeg føler meg faktisk veldig trygg her, enn så lenge. Ja, altså, edderkopper som kommer veldig sjeldent, sånn, jo, så stort sett. Takk Gud. Bortsett fra den første måneden min i Drammen, da, da kom det mye. Ja, hva søren. Men jeg bodde jo i første etasje helt med bakken, liksom. Det var liksom, det var ikke så langt fra selve gresset og opp til vinduet mitt, da. Så hva sikkert noe med det å gjøre? Noe bare plasserte en spider spawner rett utenfor vinduet ditt? Ja, sikkert det, men jeg overlevde det, jeg. Men du burde jo poste den der videoen fra badet ditt, vet du. Kan du flere der? Jo, hun som Nico holdt på med tok i skjul og satte opp et kamera på badet da. Der hun da begynte liksom å gaule, sånn han kom løpende inn da. Og når han kom inn, så sa hun da at det var en edderkopp der sånn, og Nico gikk i full panikkmodus. Han gikk og fant seg pistol og var helt frikert og skreik på innsiden. Han holdt seg overraskende stille på utsiden, men jeg visste at han skreik på innsiden. Hvorfor har du ikke fortalt om det her, Nico? Vil du se opptaket? Ja, pistol? Du skjønner det når du ser det. Men, så liksom... Så det var egentlig bare det at hun pranket med latet noen medikopter som ikke var på badet. Og bare se Nico frike ut, så var veldig gøy. Og du datet og fortsatt? Ja, det er ganske sinnssykt. For en devilish act, hva for? Jeg hadde aldri gjort noe sånt mot Nico. Aldri. Takk, Ruben. Ja. Det skal jeg fortelle til henne. Hun viser bare at hun har god humor. Og jeg ville gjort det enda verre, men... Han er den sadistiske djevel. Hva tror du virkelig Nico hadde gjort hvis du hadde gjort det her mot han? Eh? Han hadde kommet til å låst inn i meg, og så kunne du bare daua med han. Han hadde aldri kommet til å gått inn på dit igjen. Aldri. Honestly, jeg klarte ikke å bli sint en gang. Jeg var så helsikkes lettet over at det var kødd, egentlig. At jeg klarte ikke å tenke på noe, nei, bare, takk Gud. Nei, det eneste jeg ville gjort verre da, det var egentlig bare det at det var et tidspunkt Nico hadde hodet sitt under vasken. Jeg ville bare ha gaula når han hadde hodet under vasken, men for å se noe skjedde. Ja, sånn at jeg bare liksom dunket hodet mitt under vasken og bare knokket meg selv ut i samme slengen, ja. Haha, just a prank, bro, ikke sant? Gi meg gjerne dystelse. Humor. Det sier litt om hvor bra ting går med henne med tanke på at de aksepterte det her under noen omstendigheter. Om det hadde vært noen andre, jeg skal faen love dere, det hadde vært mun litt her, altså. Mun litt. Høres ut som ekte kjærleik. Nico fortsett kvinnemenneske. Ja, du har gått og snakket om det kvinnemennesket ditt her siden podcastens opprinnelse, liksom. Siden du joinet, anyway. Ja, men så har vi vært i lag i 5 år, da, så det er ikke like spesielt som at du får det kvinnemenneske. Nei, nei, men det er artig om jeg kan få mitt eget kvinnemenneske, da. Ja, og så kan begge to ha kvinnemenneske. Daniel, har du kvinnemenneske? Nei. Da må du jo skaffe deg et kvinnemenneske. Skal da alle 3 ha kvinnemenneske, så har vi kvinnemenneske 1, 2 og 3. Yes, men ikke samme kvinnemenneske. Nei, 1, 2 og 3. Det... Objekt 1, objekt 2. Og objekt 3. Ruben går så ut av sin vei for å si det her på den verste måten, Bill. Men det går bra for at I er I. Hallo? Det er sant, det er sant. Ja, du er du. Ja. Jeg sov jo på en sånn luftmadrasse. Første sånn 2 uker jeg bodde der. Ja. Jeg forventet kanskje måtte gjøre det enda leire, for at jeg hadde bestilt en seng. Men jeg klarte ikke å få det til å line opp med når jeg tok henne i leiligheten. Heldigvis kom han fortere enn jeg var redd for at han kom til å gjøre, da. Så det var nice. Jeg gikk veldig ut av min vei for å bare sette den sammen på dagen den kom, fordi at jeg var sånn, ok, jeg skal ikke sove i den luftmatrassen der en eneste kveld mer enn jeg har nødt, altså. Although, den var mer behagelig enn den hadde noen rett til å være med den fortsatt. Jo, Nico? Yes. Kjøpte du en god seng? Ja, det vil jeg si. Det er den beste sengen jeg har hatt, og den største. Ok, det er nice. Yeah. Du skal aldri undervurdere en deilig seng, ass. Nei, jeg er veldig glad i den. Jeg gjorde sånne ingenious ting med den også. Sånn, dere vet liksom, under over madrasser, så er det på en måte 2 andre madrasser som blir godt med hverandre. Yes. Mm. Det er ofte sånn at du kan velge hva slags side du vil ha den på, da. Den ene siden kan være myk, og den andre mer hard, liksom. Så det gjorde at jeg gjorde sånn at den ene siden av senga mi, den ene liksom madrasser under over madrasser, hadde sånn myk side, mens den andre hadde hard side. Så nå kan jeg liksom switche mellom om jeg føler for å ligge på en hard her overflate, kan jeg liksom bare rulle over til andre halvdel av senga, og så blir det mer hardt. Om jeg vil synke litt ned den, så ruller jeg tilbake igjen, ikke sant? Hjernen min er så svær for at jeg tenkte på det her. Hvilken side vil du nå besøke da? Som regel de myke sider, men jeg switcher masse på sånn ellers. Men jeg vet ikke om hun er klar over at det er forskjell på siden da, egentlig. Du har ikke så mye valg med en switching heller, ikke at du blir presset ut. Ikke sant.
utpressing. Ja. Ja. Nei, men jeg vet ikke, den episoden har kanskje vært litt sånn all over the place med bare massevis oppdateringer og random shit, men jeg mener, veldig god flyt hvertfall, vi er tilbake, men nå begynner vi vel å nærme oss en time med opptak, så jeg vet ikke om vi skal dra det masse lenger ut. Jeg har noe interessant å fortelle da, før vi runder av. Nei, ikke så kom på. Tusen takk for at dere hørte på Nordic Bros podcast. Ruben out. Vil du bare gjøre outroen fra da, Ruben? Ja. Du gjør den på så eloquent måte. Yes. Men faen, nå kommer vi på ting her, så vi lar det før vi er ferdige da. Ok, ha det bra, gutta. Nei. Han overlevde i hvert fall episodens end så lenge, i hvert fall. Så. Men har du recordet dere nå? Ja. Begge to? Ruben. Ruben er død. Min Ruben er død. Ruben! Ja, jeg recorder. Ok, slapp av. Hva slags Internet Explorer-shit er det du bruker? Jeg bruker sånn 10 liser på sånn. Jokes, man, jokes. Det er derfor jeg sa, min Ruben er død. Ja, Nico er litt treg i hodet. Nei, jeg skjønte det da, for faen, jeg lager den. Ja, hvilket Internet Explorer er det du bruker? Oh my god. Nico har Internet Explorer i hauet sitt. Retard. Jeg kan ikke bli plaget til å respondere til det, men jeg skulle bare si at fremtidige episoder, vi må få gjort en ny Flippings Star Wars-episode veldig snart, Daniel. Yeah. Og så var det superartig måten vi endte året på med narsisismetesten. Jeg hadde tenkt på å gjøre flere sånne tester veldig snart. Kanskje til og med neste episode, who knows. Finns sikkert ut et eller annet vi kan ha gjester på eventually. Og så den der stream-tinga. Åpen for forslag også. Ok, enig. Og jeg kunne tenkt meg at vi har en podcast der vi tar med våre egne favorittkonspirasjonshistorie og fortell dem. Ok, takk for at du hørte på min podcast, Nordic Bros podcast, vi snakkes. Tusen takk for mine to kompiser som gjest, Daniel og Nikolai. Ha det bra. Ha det bra. Ha det.